Klassehopp av japaner. Kommer godt opp på lufta, det ser vi, og han treffer planken, hvis vi kan si det, og da er det 104 meter den lengden, kjenner vi. Det var ikke den du hadde, det var selvfølgelig den du hadde her i 94 når du ble olympisk mester. Og dette er jo utklassing, med 2x19, 3x18,5. Ja, får ikke sant noe godt ned seg nå, prøver han, og så detter litt ned på slutten, så... Kan vi diskutere om det 19 opp eller 18,5, men 104 meter står på tavla, og... Og Japan er da på andre plass med 4,47,9.